og slitt med kneet fra onsdag av og til nå. Ja, så dette Brannlaget har ikke for mye kreativitet, så det at Erik Huseklepp viste de taktene han viste i sist kamp, det er selvfølgelig ekstremt viktig for Brann og de kampene som kommer. Brann da, som hentet opp 0-2 og fikk 2-2 uavgjort mot Strømsgodset i Drammen i serieåpningen. Og da som slo Rosenborg 1-0 etter skåring av Fredrik Nordkvelde. Masse kontinuitet i dette Odd-laget. Det en midtbanetrio som har spilt flere sesonger sammen og har jo da også styrket seg med Fredrik Semberge. Da har vi kapteinen da, Steffen Hagen, og hva de med det med da borte hos dommer Tore Hansen. Nystemt tilbake i tippeligaen, og så mye skjønner til og med en østlendinger at du tuller ikke med nystemten, i hvert fall ikke Bergen. Og så Vadim Demidov løp fra myntkast, og Steffen Hagen og dommer Tore Hansen for å synge nystemten, og så han tilbake. Så er de straks klare til kamp da. Vi ser at Brann har Vega på benken, nyinnkjøpt kosterikaneren. Starter der er et alternativ da, i denne startelveren som er akkurat den samme som mot Strømsgods sist. Orlov, som også skåret et mål da, er syk og er ikke aktuell. Erik Huseklepp derimot er kvitt kneskaden. Piotr Lesiewski, den solide polske målvakten. Odd også, samme elve som slo Rosenborg i serieåpningen. Ja, og det et meget sterkt Odd-lag som går inn i denne 2016-sesongen. De har mange tipper på i hvert fall sølvplass. Fagermo sier selv at de ikke snakker om gull, men en seier her i dag, så skal vi se at også Fagermo begynner å snakke om litt edlere metall. Hadde selvtillit, og er favoritter i denne bortekampen mot Brann. Espen Ruud på høyre bekken, strålende offensiv kamp mot Rosenborg. Hadde en par småglipper defensivt uten at det kostet Odd poeng. Det kostet Espen Ruud et gult kort, men ikke noe mer. Få se da, Costa og Demidov fikk jo kjørt seg inn som stopperduo i Obos-ligaen forrige sesong, etter at Demidov hadde en fæl sesong og kun få kamper i nedrykkssesongen året før. Og nå får de altså Olivier Ocean å bryne seg på. Huseklepp dyttet over enda av Jone Samuelsson. Vi ser om Jone også kommer opp i det slaget han var i da Odd tok bronse i 2014-sesongen. Ja.
Nori ja, prøver litt vegg. Ja, du var heldig. Spiller litt sånn bortevegg. Litt vegg med bortelaget også, uten at det ble fordel hjemmelaget. Bra raid av Ami Nori. Det Barmen som flink til å plukke opp en andre ball der i mellomrom, som gjør at Nori og Bråten kan få slått en vegg. Fine tendenser fra Brann og Lars-Arne Nilsen. Samme som Fagermo, veldig opptatt av å få bekkene med i angrep så ofte som mulig. 2-4-3-3 lag dette her da. Ocean som litt for røv. Ingen mål i serieåpningen, men et veldig, veldig viktig bidrag. Sjevske også. Ingen strålende start på forrige sesong. Kom bra med etter hvert. Da det soleklare i førstevalget nå. Oppsan. Sleiv av Seknini. Thomas Grøger da. En av tre U21-landslagsspillere på Odd-laget. La Mangal spille kamper i påska. Kaptein Steffen Hagen. Sørheng som inne i sin 11. sesong for Odd som ledes av Dag Eilev Fagermo. Samgjør Nori. Følelse av Seknini. Ja, løper opp den ballen. Og tre gjennom den Jone Samuelsen. Og så da Seknini. Da kommer Kosta. Og får feilt vekk den ballen med en nydelig stikker. Her de fire første minutterne at det to lag som tar baneforholdene med i vurdering av hvordan de skal spille. Det veldig direkte, Steffen Hagen i sted også. Han bommer rett og slett på banen, som gjør at Nordkveld får han i mellomrom, men han prøver å være veldig direkte opp mot Ocean, sånn som Brann prøver å være direkte opp mot Wilson. Ja, det er definitivt marsj for Brann stadion. Helt på mye sand. Det er en del sår, men den i hvert fall fastere enn Lerkendal. Enn så lenge. Kosta god å ha. Rydder opp i den. Kan Huseklepp sette fart. Men Brann var i klart undertall der. 3-6. En av de tre U21-landslagsspillerne. 18 år gamle Seknini, den tredje. Det presses også bakover av Barmen. Slår langt. Det er ikke helt i sin rett da Rafik Seknini mot Rosenborg, selv om Odd gjorde en god kamp. Får ny tillit nå. På sitt beste så er han jo i profilet aktivt for Tippeliga.
Nilsen, sin første hjemmekamp I tippeligaen for Brann. Signini kommer inn med tre stykker I boksen. Nordkveld ligger utenfor også, får ballen der. Blir stoppet, og så det frispark til Brann. Nordkveld da hadde målet mot Rosenborg sist, avsluttet jo forrige sesong med tre skåringer, 5-0-kampen mot Lillestrøm. Åpner denne sesongen med 1-0-skåringen mot Rosenborg. Det blir ikke mye bedre enn det. Det en spiller som har et enormt toppnivå på sitt beste, så løper han I stykker den ene midtbanen etter den andre. Og spesielt midtbaneduellen I dag jo veldig interessant med Odd sin midtbane, som må sies å være en av de aller, aller beste tippeligaene, mot Brann sin, som det stilles veldig store spørsmålstegn. Den lange flygge fra Ruud også mot Åsjø. Demirov var der, og Acosta. Som river og sliter I Åsjøen. Det blåses mot Brannspillet. Og her da, jo tungvekstduellen. Åsjøen, Demidov og ikke minst Acosta. Det blir mye interessante dueller mellom disse utover matchen. Ole Martin mente at Brann burde utvide spillertunnelen, for Acosta blir bredere og bredere for hver uke, og det må vi si oss enige I. Bakkefeltet. Hvem får den? Hvem får den? Bentley! Åh! Den blåses over da av nigerianeren som hadde et par fine sesonger på Brann stadion. Han og Nordkveld I startoppstillingen til Odd har jo spilt for Brann. Espen Ruuds høyre fot som slår et godt legg, og plutselig Steffen Hagen helt alene på bakkastet. Og Bentley får ikke satt den på mål, mye grunn av Vadim Demirovs gode jobb I det han skal skyte. Russisk bakgrunn, da går du lett ned I en hockeyblokk, selv om du god fotballspill. Vi ser hva Brann får ut av Daniel Bråten også da, med ballen der. Ikke helt I comebacket I tippeligaen I Vålerenga forrige sesong. Var vel ikke spesielt bra I serieåpningen heller. Det blir spennende å se hva Lars Arne Nilsen og Brann får ut av ham, for det jo et stort potensial der. Ingen lisepasning fra Fredrik Haugen. De som bidro I fremste rekke under Nystemte har jo noen ordentlige Brann-gutter som har vært her lenge I både gode og onde dager. Også da, som har ventet lenge på tippeligakamp på Brann stadion.
tilbake til Demi da, som bare tar null sjanser. For der var Årsen i nabolaget. Litt for upresist av Erik Huseklepp også. Begynner å regne mer og mer. Det er kanskje ikke noen nyhet i denne byen. Nei, ikke denne byen her. Eller som det har vært pleier å være. Ja, men det har vært noen fantastisk flotte dager tidligere i uka. Den satte vel nedbørsrekord i forrige sesong. Da blir det en god sesong uansett, da, for Brann rykket jo opp igjen. Og da tåler du jo nærmere 300 regndager. Når sola skinner til slutt. Da vinner Bråten den. Grøgaard er i forkant. Det er fortsatt bra fart i Bråten. Det er jo en voldsom fysikk. Duellstyrke i Acosta, selv om dommer Tore Hansen mener at det var litt for kraftig der. Duell mot Torsen. Det er jo Ali Fleischer. Så langt i kampen har de vært ekstremt direkte opp mot Torsen. Og det pleier å åpne på denne måten. Vær direkte opp mot spissen. Bygg spillet rundt her. Få frispark, få innkast. Få satt trøkket på motstanderen. I dag er de enda mer ekstreme grunnen banen og de forholdene som er. Ja, nydelig til Barmen. Han kommer seg ikke helt forbi Jone Samuelsen. Brann holder trykket oppe. Nå Huseklepp. Bentley er tilbake. Innlegget kommer. Forklarert så vidt det er der, Espen Ruud. Ja, den var altså ute. Ja, første kvarteret. 0-0 mellom Brann og Odd i Berge. Slås langt opp mot Åsa. Har Acosta i ryggen. Nok en gang høyt og langt opp mot Årsen. Nå var det Demidov som var der. Var litt for røff. Ikke helt enig, men... Det er også vanskelig for dommer Tore Hansen å vite hvilken vei man skal blåse i sånne type dueller. For når det er to så fysiske spillere, hvor begge bruker litt ulovlige midler, så er det 50-50 egentlig hvor du blåser. Nok en gang dødball, Espen Ruud. Og det er en ok heading av Bentley. Det blir ikke noe mer.
Og igjen er det godt slått av Veisbyen Rudd. Og dette har jo Brann hatt fokus på før kampen, at ikke de må slippe Odd til innlegg. De må ikke gi de frispark i disse posisjonene. For gjør de det for mange ganger, så smeller det til slutt. Og headinga, det var ikke bra. Han treffer skuldra. Nesten hens. Hens light. Det dårlig heading. Ball. Snapper den holder opp igjen seg. Han setter farta på Nordkveldet. Inn til Segnini. Det er en nydelig stikker. Og så da! Det er flagg oppe, men allikevel. Får ikke fratatt Nordkveld at den passningen inn mot Segnini var bra, men så lå da 18-åringen i offside. Uansett, Lesijevski var jo fint ute også. Absolutt, og det er Nordkveld som på kontringer med sin fart, med sin løpskapasitet, er ekstremt god. Her er det veldig små marginer som gjør at dette er en offside, men gode tendenser fra Odd, og dette er de gode på. Når de vinner ballen der, et dårlig touch av Fredrik Haugen, så smeller det fort i andre enden. Dag Eilev Fagermo og Odd har blitt slått en del langt der. Vi har hatt noen nydelige stikker også som har skapt litt problemer for Brann. Som gjerne skulle hatt i innkastet. Bentley får applaus fra benken for innsatsen der. Senberg tilbake i Odd. God åpning mot Rosenborg. Bentley bryster ned til Samuelsen. Innlegget fra Bentley. Demidov var der. Ocean. Nydelig tatt ned, også Nordkveldet. Ja, Lesijevski får hivet seg på den. Han bryster den passningen ned til Nordkveldet, altså, som klinker til. Veldig sterkt av Ocean i en duell med Tang, som var Costa Rica. Så får han vippene unna. Og her ser du indre løpene til Odd. Nordkveldet blir liggende helt alene, og det er livsfarlig for Brann. Jobb av Odds nummer 10. Nummer 14 fikk ikke helt treff på det. Ifølge deg så har han ikke truffet helt med sveisen nå. Jeg sladra og sa at du hadde gitt en bra kommentar på fotball, men ikke så god for sveisen. Han tok den. Når han stiller med sånn sveis, så tar han den. Fotball er det viktigste. Og der har Nordkveldet vært bra. I serieåpningen mot Rosenborg, og også startet fint mot Brann i Berget. Norsk fotball på sitt beste, enten veldig tidlig eller veldig sent i sesongen. Det er to lag som spiller med null risiko. Det er om å få den ballen opp til spissen og så bygge opp rundt han. Og her ser vi også Sivert Helte Nilsen gå i duell med Ocean hver gang, når han kan. Fordi at da kan Bismar Acosta og Vadim Demidov ligge bak han og ha full kontroll på det som kommer. I stad, når Ocean fikk lagt igjen til Nordkveldet, da var Sivert Helte Nilsen opptatt med noe annet. Og da fikk Ocean mye lettere arbeidsforhold. Så langt i kampen har Sivert Helte Nilsen løst denne jobben meget godt mot den mye større Oliver Ocean.
Midtbanankeret I Branda. Sønn til trener Lars Arne Nilsen. Innlegget treffer Steffen Hagen. Ja, bryter der Nori. Fredrik Haugen. Herlig vippasning. Rekker det Nori, men den har vært bak. Et par fine initiativ da. Avami Nori fra høyre bekken. Sivert Helte Nilsen har I duell med Ocean I sted. Det må Ocean tåle. Litt små krangling. Ja. Og sånn type spiller Sivert Helte Nilsen. Verdens greieste fyr ut forbi banen. Men på banen, der han en... Ikke bare en liten luring, men en stor luring. Han flink til å terge på seg motstander. Ja da. Får vi lov av pappa til det? Får vi ringe mamma og høre hva hun synes. Det greit for Nilsen, ikke heltene, eller begge. Hoppsa. Litt voldsom inn I den. Fredrik Semberge. Den ene etter den andre inne til medarbeidersamtalen nå hos Tore Hansen. Og det tar vel ikke veldig lang tid før det kommer et kort. Her det danske Wilsom det går utover. Og Wilsom må sies han har fått en røff start I tippeligaen. En spiller som fysisk, I hvert fall til dansk å være, har I første kamp møtt Gustav Valsvik. Og da møter han Fredrik Semberge. Og på trening møter han Bismarck Kosta og Vadim Demidov. Velkommen til Norge. Se her da. Ja, det et bra frispark. Og en fin avslutning av Mats Wilsom. Dessverre for han og Brann ikke god nok. For Sondre Rossbakk står I Odd-målet og gjør en god jobb han også. Ja, Odd har en god for høyre fot I Rud, og det har også Brann I Fredrik Haugen. Strålende slott. God bevegelse der inne, og en god retning av Sondre Rossbakk. Hjørnesparket. Å, god retning igjen. Får muligheten der, Sivert Helte Nilsen. Men problemet... Til Helte Nilsen at han skårer jo aldri. Eller skal vi banke I bordet? Nei, det Sivert Helte Nilsen som har åpnet denne kampen meget bra. Her det en heading som Sondre Rossbakk kunne stått og tatt, men velger å slenge seg, for det ser vi ut på TV. Ja, han skåret for Hødd på neste øverste nivå, men ikke på øverste han skåret. Hverken for Vålerenga eller Brann. Og vi ute I tippeligakamp nummer 43 nå for Sivert Helte Nilsen. Da var han nære. Deilig fint. Her Bentley. Det jages av Fredrik Haugen. Og så felles han av Vadim Demidov. Espen Rude fly forbanna først på Kristoffer Barmen, som holder Espen Rude igjen på en konting. Og det det Espen Rude forbanna på, men Demidov får da det gule kortet for det som skjer etter. Ja, vi sa det jo I sted. Det har vært tilsnakk her, det har vært tilsnakk der, og så var det slutt på snikksnakk. Da var det gult kort, takk. Vi kom til Vadim Demidov. Men om ikke kampen har vært fantastisk så langt, så intensiteten her, og trøkket, og... Det vi ser her, det har vært sånn som vi liker. Det har vært en herlig... Det er herlig å ha Brann tilbake I tippeligaen, og det har vært en herlig intensitet. Fotball kunne vel ha vært bedre, men nerven I kampen elsker vi, og det holder lenge. Ro I klassen da, etter det gule kortet. Nå har vi tippeligaens andre runde. Stabæk Molde I kveld på TV2 Zebra. Etterfølt av fotballkveld da, på samme kanal klokka 22, der vi oppsummerer hele denne andre serierunde. Treffer ikke den, men får hjelp av Espen Rudern og Sondre Rossbakk.
dem det med dominoen touch på ballen før Bentley kommer sprinne. Ellers har det jo vært, det har vært mye et spark. Det har vært mye Her er da kampens største mulighet. Fri spark og headingen til danske Mats Wilson. Og det skal de ha, Brann. De var veldig dårlige i første omgang av sist mot Godse. I dag har vi sett en helt annen intensitet og trøkk og vilje i sitt spill som gjør at det har vært en relativt jevn kamp så langt. Fikk jo løftet seg litt i andre omgangen da, mot Strømsgodset i Drammen sist også. Skåret to mål. Husekle på Orlov som nå sjuk og fikk et poeng. I gang Espen Ruud. Mot Jone Samuelsen. Men over linja. Prøvde på et lite krosspring, men fikk aldri tak i ballen. Et godt initiativ av Jone Samuelsen. Det er mye oppmerksomhet rundt Ocean og de som skal passe på han. Og det gjør at for at Odd skal få skapt noe mer enn det de gjør på de oppspillene, så er vi nødt til at indre løper med Nordkveld og Samuelsen går på disse løper. Sånn som Jensen var strålende for Rosenborg i går, som også er hans varemerke. Barmen. Kommer Aalrup Jensen og ødelegger mora for Brann i første omgang. Bentley også. Godt med på den defensive jobben. Duell. Elten Nilsen og Ocean. Driver og herjer med Ocean da, før Ocean må ut i kamp mot stopperparet Acosta Debedo. Så da er det jo mulighet for å slite ut også en sterk A fra Kanada. Ja, det sier jo helt at Nilsen løser den rollen meget bra, som har gjort at Fagermos plan på forhånd ikke har vært så god som man trodde. For helten Nilsen hjelp av Demi da. Kommer veldig ofte to mot en der mot Aarhusen. Så da. Sivert helten Nilsen skal ha frisparket. Halvtimen passert. Fortsatt 0-0. Brann med den største sjansen. Flyr gjennom og forbi alt og alle. Undertalende gjengen her også. Den fortsatt 0-0. På frifort et lite sekund, men det var jo også da et godt stykke fra målet til Brann.
blitt lagt tilbake noen ganger. Ja, det kommer mer. Men så langt I denne kampen, utenom den gangen Nordkveldet fikk til et skudd på 16, så har Brann løst den problematikken med Ocean veldig bra. Og det mye takket til å være han som har ballen der. Og nydelig stikker også til Haugen fra Helte Nilsen. Så kommer Kristiansen opp fra bekkplassen, får med seg ballen. Og så får han ikke brutt igjennom. Espen Ruud sto I veien. Og så kan Jone Samuelsen Odd slå kontra. Ta med seg Ocean. Brann tilbake med masse folk. Ruben Kristiansen. Voldsomt offensivt løp, og så ser vi. Kort tid etter så han tilbake og vinner den ballen. Herlig jobba hjemover av flere spillere på ball som gjør at den kontringen for Odd blir neutralisert. Han og Helte Nilsen altså, ble hentet fra Vålerenga forrige sesong, og så kommer da Daniel Braten foran denne sesongen. Det ble jo vært et litt rann for å hente B-vare hos Vålerenga, men sånn som denne sesongen har startet, så kan vi ikke akkurat bekrefte det. Vålerenga har slitt mer enn Brann. En tredje fris bakfra, nesten identisk posisjon. De to første har blitt farlige, så må vi se om det blir en til. En gang Espen Ruud. Lavt denne gangen, danser inn I feltet, Brann på ballen. Ruud stikker til Bentley, fyrer av. Slår I Demedov, hamner og Seknini nå på høyre. Innlegget da. Da Brann seg av. Nori, farlig passning. Nordkveldet kommer seg ikke forbi, har jo en voldsom skuddfot. Blir presset bakover Odd. Få trille litt ball nå, Odd. Det har vært mange et spark høyt I lufta. Her det Odd som holder ballen I laget og triller langs bakken. Og Brann ligger ekstremt lavt, også på hjemmebane. Dette gjorde de også I Obos-ligaen I fjor. Hadde god suksess med det etter at Lars-Arne Nilsen tok over. Så mange forventer kanskje et litt høyere press enn det de viste mot Strømskolen sist. Men det ikke mange meter de står høyere I banen I dag. Så søker Seknini, treffer Nori. Så har Odd kontroll igjen. Hadde bra trøkk I spillet sitt I periode, bra. Han vant mange baller. Odd har fått lov til å trille litt mer de siste minuttene. Men uten å skape det helt store, kan det komme noe der ved Bentley. Full kontroll der også. Som du sier, Harald, de har ikke skapt all verdens til nå, Odd, selv om de har hatt ballen de siste minutter. Men Brann har vært flinke så langt til å ha press på de som skal slå innleggene, som gjør at de har sluppet å få bombardementet mot seg, som Odd normalt sett serverer de møter I tippeligaen. Kosta får ballen litt for langt foran seg. Vadim Devedov og redder kompisen. Ja,
Nordkvelde fikk aldri det gode touch av han heller. Ja, Bismarck har kostet. Veldig nær at Nordkvelde får den, og så det jo litt rart, synes jeg, at ikke det blir dømt frispark mot Acosta der, for han går veldig kraftig til, og det blir fort en styggere greie ut av det der. Han burde hatt frisparket, fikk det ikke. I stedet det bra med Erik Huseklepp, må langt ut av og hente den ballen. Innlegget. Har Espen Rudd til å rydde opp der. Sten Berge. Odd har hatt mest ball. Piotr Leseski ikke blitt satt på de store prøvene. Det har vært et par mer utfordrende for oss bak. Og så Odd. Gitt noe beskjed til sønn. Nilsen til Helte Nilsen. Straks inn i fem siste minutter av ordinær tid i første omgang. Omgangens største sjanse. Danske Mats Wilsom heading etter frispark. Bra redning av Sondre Rosbach. Han på hjørnesparket rett etterpå også. Brann klart å samarbeide godt om å stoppe Olivier Rosen. De har vært veldig robuste så langt. Forsvarsfireren har klart seg fint og fått god hjelp av Sivert Helten Nilsen. Men fremover har de ikke skapt all verdens tid heller. Det er mye grunn av at de har risikert veldig lite. Vi har spilt med safety først de første 40 minutterne. Selv om banen dårlig, så har vi vel sett tidligere år at, eller tidligere år at Brann har vært mer offensiv enn det de har vært så langt i denne kampen. For de jeg gleder meg mest av seg i dag, Erik Huseklepp, Rafik Seknini og selvfølgelig også Daniel Bråten, de har vi sett veldig lite til i den offensive delen av spillet. Ja, Seknini har vært borte på venstrekanten også her, sammen med Huseklepp. Så en liten spurt fra Bråten tidligere i omgangen, men det ble med det. Og vi ser om de kommer i andre omgang. Han har fortsatt litt rann. Noen muligheter til i slutten av denne første også. Espen Rudd. Acosta. Den der løper Bråten opp. Nok en gang gjør Bentley en god defensiv jobb. Fosnes opp fra høyrebekken. Innlegget er for svagt. Samuelsen da kommer 4 mot 5 nå, Odd. Så blir det alt for svag passning av Jone Samuelsen også.
det har vært mye mer intensitet enn kvalitet I denne første omgangen. Ja, og det Ocean gjør der rett og slett en dårlig bevegelse av spissen. Han går ut I det rommet Sekhnini har tenkt til å angripe, og da lager han ikke plass og gode arbeidsforhold for vingen. Hvis han heller hadde gått på et løp innover I banen, så hadde Acosta blitt dratt med, og da kunne Sekhnini brukt farta si opp mot Armin Norin. Så var det passningen videre da. Bråten utfordrer mot Bentley. Spretter forbi, og her Brann. Ai. Lille Fredrik Haugen med en for dårlig touch. Odd kan slå kontra. Oldrup Jensen. Sekhnini på løp. Venter og venter og venter. Stikker til Nordkveld I stedet. Kommer Grøgaard opp. Og så blir det nok en dårlig passning. Igjen en veldig god mulighet til å få slått et godt innlegg, så blir skuslet bort med en sløv og dårlig passning. Hvis dette har vært et sirkus, så har det vært litt ensidig. Det har vært veldig mange elefanter. Det har vært få artister. Det har vært veldig mye fysikk og veldig lite teknikk I denne omgangen. Det har du helt rett I. Ja, og klovnene, de må vi vente med til andre omgang. Og de artistene du nevnte, de har ikke fått opptre nå. Vi ser da hva sirkusdirektørene tillater I omgang nummer to. Fint, altså. Det fint med elefanter I sirkuset, altså det jo... Treffer ikke med den. Den får han rett I fleisen I Stenberget. Bråten setter fart. Bentley henger på. Eller skal de ha begge lagene? De har jobbet godt defensivt I denne kampen. Gjort det veldig vanskelig for hverandre. Og... Ja, det har vært litt labert angrepsspill, men den defensive jobben som gjort av alle 22 på banen, den har vært megastabil, og det gjør at vi nesten ikke har sjanse I denne omgangen. Nei, Wilson hadde omgangens største sjanse. Frispark som han hedet da mot Sondre Rossbakk. Rossbakk fikk slengt seg flott I ruften og reddet den. Så 0-0. Her står vi med Sivert Heltene Nilsen. Hvordan vil du beskrive første omgangen? Ja, det var tungt. Tung bane. Og, nei, det var tungt å springe ut på det. Så, nei, noen sjanser. Vi har noen sjanser. Og, ja, det ble litt vanskelig å spille. Fikk noen meldinger fra Oliver Ocean. Det har vært en duell mellom dere to I de første 45 minuttene. Ja, men sånn skal det være. Hva sa han? Nei, han likte ikke at jeg var litt borti han. Så jeg sa at det må han tåle. Så det var ikke noe jeg stod I. Lykke til med andre omgang. Fredrik Semberge står også klar her. Vi snakket om at det har vært en krig de første 45 minuttene. Det slik du opplever det også? Ja, det ikke så mye finspill her, men banen tillater ikke akkurat den. Altså, det blir mye krig, så ja, sånn det. Hva skal dere gjøre for å få med alle tre poengene herfra? Nei, jeg tror vi... Når vi legger ned banen og tør å spille, så kommer vi liksom, litt lenger fremover. Og skaper ikke noen store sjanser, men sånn potensielle. Fortsett med ned, så er det skarpere I boks der, så tenker jeg det blir bra. Lykke til. Tusen takk skal du ha. Begge spillerne snakker altså om denne krigen som har vært. Harald sa det, det få artister, mange elefanter! Ja, det har det jo vært. Det har vært en omgang preget av dueller. Begge lag løfter langt. Men det gjelder å vinne den krigen. For du vet, begge lagene kommer til å gjøre det, så må du gjøre det beste ut av det. Og det kommer til å bli avgjort på en dødball. Garantert, det kan jeg si her og nå. Og kroppskontakt. Det deilig! Vi skal bankløs med høydepunkter og analyse når vi kommer tilbake. I tillegg så får vi en liten gjest, en vaskeekte brannhelt, kommer på besøk. Musikk
Brannstadion, Bergen. Velkommen tilbake til Vestlandet. Står 0-0 mellom Rødtrøyene og Odd. Og grunnen til at vi har gått bort til benken her, for vi får se om det kommer noen bytter etter hvert. Erlend, synes du så noen trekke litt på en, et bein, en fot? Hva observerte du? Nei, si det, men Vadim sliter kanskje. Jeg så ut som fikk seg en liten trøkk her i foten. Jeg håper han kommer ut igjen på, for han det gjør han, ja. Det gjør han, der er han. Ja, det er bra, for han en viktig spiller for oss. Ellers så tror jeg vi ser det samme laget. Hva forventer du av Brann i andre omgang nå? Hva vil du se når fløyta går om noen sekunder? Nei, det vil se. Det et Brann som står distansen helt ut på en måte, og det beste hadde vært hvis han klarer å ta og rive det i havnen de siste 10 minutterne. Jeg tror ikke det skjer noe før det. Odd, hva vil du se derfra? Jeg tror de kommer til å fortsette i samme takter de hadde i første gang med å løfte opp på Ocean, vinne duellene, skaffe seg dødballer og skape sjanser utifra det. Men er det noen måte å løse opp denne krigen på? Kan vi i det hele tatt forvente noe finere spill i andre? Jeg tror ikke det, altså. Jeg tror, for å være helt ærlig, så tror jeg det. Og i så fall, altså, Odd har mye flott å by på i spillet sitt på en måte, og jeg tror det handler mye om å demme opp for finspillet der. Hva har du sagt til guttene dine i pausen? Altså, vi må først og fremst gjøre mer ut av det når vi på halvdelen deres. Det greit at det dårlig bane og vi spiller kynisk, men når ballen på banen deres, så kan vi slå flere innlegg og miste ballen mindre, så vi må opp litt her, spesielt på venstre siden. Takk skal du ha, og lykke til. Lars Arne Nilsen, hva har din beskjed vært i pausen? Nei, vi må prøve å ikke gi dem så mange dødballer, og så må vi prøve å komme oss litt høyere på banen og pumpe etter så vi får stengt. Det blir mye springing på oss, så da er vi ok fornøyd. Vi spiller jevnt med dem, og det blir en tøff fight. De som vil mest vinne her. Takk. Det var kavaleriet som regjerte Brann stadion i første omgang i denne lille fotballkrigen mellom Brann og Odd. Vi får se om de får sendt inn infanteriet nå i andre omgang. Om vi får se litt til artistene som vi håpet vi skulle få glede av før kampen startet. En Huseklepp, en Sekhnini, en Bråten. Det jo en bane her da, som er forsiktig på Lerkenad i går, så er den i hvert fall fast, men spesielt god er den ikke. Og Huseklepp da, en strålende serieåpning mot Strømsgodset i Drammen. Fint mål, flott målgivende passning til Orlov, som er syk og som ikke er et alternativ for Brann i dag. Kommer for unna der. Kamp med Haugen som feller og Bråten. Veldig få sjanser i første omgang også. Ganske mat spilt som farligst fremme for Brann etter dødball. Det var smart med flott redning. Og et eventuelt mål på en dødball ville gi veldig lav odds. Sier også med at når de først inne på Brann sin halvdel, så de nødt til å tørre mer. Det kan fort være at det laget som tør mest i dag får miste de 3 poengene. For ja, banen er ikke all verdens, men det er fullt mulig å spille bedre fotball enn det som ble vist i den første omgang. Brann stort sett kommer godt ut av oppgjøren hjemme mot Odd også da, i seriesammenheng. Kun 2 ganger har Odd vunnet. De vant altså sist de var her, i 2014-sesongen. Vant 1-0 da. Her vant de en corner. Det er de som var sist borte der. Det er en av de få gangene hvor Siv og Hette Nilsen ikke går i duell med Ocean. Da blir det en gang mer trøbbel for Brannforsvaret. Da må de løpe med nesa hjem mot eget mål. Og det resulterer i et hjørnespark.
tok den første. Haugen tar den andre. Espen Ruud har en bra skuddfot, men det klart midt på bronse halvdel så skal det noe til for å få den på ramma. Ja, det egentlig et håpløst hold å skyte fra, men det en I tippeligaen som kunne gjort det, så det vel Espen Ruud, så vi får si at det var ikke noe godt forsøk, men Fagermo hadde heller ikke likt et innlegg der og I kontring imot, så jeg forstår at han skjøt, og hadde vel også gjort det selv. Ja. Max Wilson Det skal også sies at han veldig alene på topp. Han har ikke fått mye støtte de gangene han har blitt spilt opp mot igjen. To veldig tøffe stopper I Sandberg og Hagen. TFC Midtjylland for han fikk suksess med Hobro I den danske ligaen. Det plukket opp av Eintracht Braunschweig, men hadde ingen stor suksess der. Så det brann denne sesongen da, sammen med Bismarck Acosta. Jobber mot Olivier Rouge. Så langt har Brann klart å holde styr på sterke spissen til Skiens lag. Så det Espen Ruud som skal til verk igjen, får vi se om han har skutt seg inn. Var vel... På mål, det I hjørnespark, eller? Det var et bra skudd av Espen Ruud I hvert fall. Får Leslievski beholde det. Dømt offside, linjemann står med flagget til vær, så det jo et smart skudd av Espen Ruud, men om Leslievski slipper inn den fra det holdet, så vil jeg faktisk kalle det en keepertabbe, for denne ballen blir slått med skru. Den skal selvfølgelig Leslievski redde, men redningen så får så vidt greit, vi får han reagere litt sent. Men et helt OK forsøk av Høyrebekk. Så var det Ålspider innenfor der da, så helt riktig vinket av for offside. Ingen tvil om det. I det Nordkveldet kom ut, så kom det to andre inn. Med flyvåpne også. Det var bare det som manglet. Jeg skjønner ikke at de tør å fly over etter den kampen som vi spilte I dag. Ikke med helikopter I hvert fall. Her kan du få en ball I propellen før du vet ordet av det. Det livsfarlig flyving. Ja, to baller på banen og kanskje det kommer flydropp. To baller I spill. Da går vi videre. Ocean til Sekhnini. Barmen som faktisk prøver å skyte ballen på den andre ballen. Noe usportslig opptredd må vi kunne si at det var fra... Et fint dømt, jeg synes alle de tre dommerne har klart seg meget godt til nå. Har vel kanskje vært de beste ut på? Ja, det fullt mulig hvis det ikke tar av her, så kan Tore Hansen og Trion fullt få BB. Eller kanskje det to baller som ut på her for å få fyr I kampen, at det ikke bare en... Jeg minner litt om flipper I gamle da, hvor plutselig det var to baller I spill. Legger seg lavt. Stikker han mot Bentley.
men blir for lang. Se her, ja. Der er den ene, og så kommer den andre. Og så ser vi snart Barmen som prøver å se på et av de triksene som ikke står i boka. Og så liksom trodde de at ingen så det. Tore Hansen låter gå. Han får det låt. Vi til I kveld av Stabæk Molde. Avslutter den andre 1955 på TV2 Zebra. Og så oppsummerer vi herligheten I fotballkveld på samme kanal klokka 22. Og så skal jo landslagen ut I aksjon I påska. Og den tredje serierunden den kommer første helga I april. Sekhnini, slik at ikke det unge stjerneskuddet da får briljere. Et godt tak I buksesælene hele kampen. Fram til nå. Ja, kaptein strekker hånda I været og sier ok. Den var min. Slurvet av Steffen Hagen. Sten Berge har kontroll på den. Vilsom og Huseklepp kom jagende. Ganske alene. Ja, så finner han Jonny Samuelsen. Ute på høyre kanten der, Odd kombinerte fint. Og de fikk 1-0 skåringen mot Rosenborg hjemme sist. Stikker unna kopien her. Foran Sekhnini nok en gang, Amin Nouri. Og får applaus. Og publikum vil gjerne at Fredrik Haugen skal kaste først på Wilsom og så på Bråten. Ingen hadde fått ballen. Og så det Nilsen. Det krossspråket der vel ganske lett å tyde. I hvert fall jage opp laget når Fredrik Haugen og Brann har dødball der. Blåses det mot Brann. Røft behandling.
og den fysiske krigen den har vel fortsatt I andre omgang og Sivert Heltene Nilsen. Han fortsetter å vinne dueller mot en Oliver Olsen som blir avkledd I duellspillet akkurat nå av Sivert Heltene Nilsen. Han ligger som en god hjelperen før han stopper par av Kosta og Demidov og plager Olsen hele tiden. Kunne vært. Rud og Bentley. Ja, kommer så forbi Kristensen. Nori der og feier vekk ballen. Gjør det spark for Odd. Bentley som over på høyresiden, hvor han kan bruke sin høyrefot, som også faktisk ganske ok, selv om venstreben selvfølgelig det klart beste. Han har vært flinke så langt I kampen til å nekte Seknini og Bentley til å hamre inn de innleggene som normalt skal komme. Spennerud har en god innleggsfot I hjørnesparket. Han på ball fortsatt, får en hånd på den Leslieski. Da det Huseklepp som bare lemper den over midtstreken. Nesten som en kicker I amerikansk fotball. Du skal sette I gang spillet. Og de har det faktisk vært overraskende mange av på Brann stadion. Men intensiteten, nerven I kampen der fortsatt. Selv om det ikke har vært så mye pent spill og så mange sjanser. Acosta fortviler. Blåses mot costaricanere. Nordkveldet nede. Kaptein Demidov inne og sjekker. Ser det igjen der. Susende dueller og litt draktholding. Ser du det kriges fra samtidig som står inn I fem meter, men Leszewski viser at han en av ligaens bedre keepere. Får en god hånd på den målvakta fra Pol. Dette farlig hold for Espen Ruud. Dette en god mulighet for Odd. Såpass langt utenfor 16 at han kan få lagt kraft og trøkk I den ballen. Det enda nærmere, så det faktisk enda vanskeligere å få han I mål. Kranglingen fortsetter inn I mul. Olsen får ikke lov til å være med. Tore Hansen må inn på styret. Så da, Espen Ruud tar fart og skyter! Det et bra skudd! Ja, det et lite stykke utenfor. Men han har gjort noen viktige knep, og det nærmer seg. Ja, du ser at Leszewski tror at den ballen kommer over muren, mens Espen Ruud banker til med strak rist I keeperhjørnet. Det ikke langt unna at den suser I krysset, og går den inn forbi stengen, så ikke Leszewski I nærheten, for han har allerede tatt et steg over mot det andre hjørnet. Et deilig treff Espen Ruud får her, se på den strake rista. Se hvor stille ballen ligger I lufta. Når han treffer denne ballen, så kjenner han at denne her kan gå inn. Men dessverre for Espen Ruud og Odd, så fyker han like utenfor. En ball inne mot Rosenborg I serieåpningen. Det holdt en tre poenger der. Vi ser Espen Ruud med et treff som ikke var like rent som Espen Ruud etter ballen. Nå tyver en close. Og bra redning I sted.
skyter igjen Hauge. Så da... Ja, Steffen Hagen står i veien. Det som kunne vært en stikker. Og et gjennombrudd. Og Nordkvelde. Smart og lekkert setter opp Steknini. Og så han I offside. Akkurat det var færre å få litt moro her, så kom det selvfølgelig et flagg. Selvfølgelig kom et flagg, men du ser her, det livsfarlig av Minori og sjanser som man gjør. Det selvfølgelig offside, men Nori må være forsiktig med å trøkke opp I Nordkveldet der, for den farligste mannen I det angrepet der, det Seknini som nesten hadde fri bane mot mål. Ja, det har Brandbekken hatt god kontroll på. Men et lite kleptakt der, kunne blitt farlig. Seknini altså I offside. Ja da, der da! Rossbakk, nok en gang. Huseklepp fikk en fot på den, fikk aldri noen klem på den, men fikk flikka videre. Rossbakk var der igjen. Seknini helt alene på venstre side. Ja, ikke mye hvilepause akkurat nå. Godt mottak, men selvfølgelig Sivert Helte Nilsen nede og hjelper Nori. Det en gode hjelperen også. Hjulpet av Costa, hjulpet det med Dom. Sånn det defensive ankeren der. Ny susende duell. Brann publikum vil ha frispark rett utenfor 16-meteren I sted. Får et nytt frispark nå I det vi ser på den forrige situasjonen, Jesper. Ja, og her har Brann fått flyttet opp godt med folk. Det jo et litt heldig touch for Branns del at han går innom Nordkveldet, men dette veldig nære for Erik Huseklepp, men igjen, godt offra av den gjengen som står der inne for Odd. Slitt med kneet da, etter en smell på trening onsdag, ble spilleklar Erik Huseklepp. Mål og målgivende I serieåpningen. Han nær mål også jo, på Brann stadion på den. Det vel ingen lag I tippeligaen som Erik Utrøk har skåret flere mål mot enn nettopp Odd også. 7 I tallet, fortsatt 0 her. Også etter den der. Flagget oppe igjen. Ja, det jo en liten gledestrepe. Vi kan jo ikke skylle på denne herlige karen fordi at han gjør jobben sin, selvfølgelig. Nei. Men nok en gang. I en sånn kamp som dette så burde vi latt disse offside nesten bare gått. For vi har ikke fått veldig mye å snakke om I tanke på sjanser. Men fint oldspill. Fine tendenser fra Grøgaard som en veldig offensiv bekk. Akkurat som de tre andre bekkene på denne banen. Men I dag så har lagene neutralisert disse styrkene hos hverandre. For det ikke mange innlegg vi har fått fra bekkene og kantene til disse lagene. Dommetrioen ligger fortsatt an etter 67 minutter. Det fortsatt mer enn nok tid å gjøre det på, både for Brann og for Jone Samuelsen litt tid og rom, I hvert fall til å vurdere noe. Oldrup Jensen. Bare slår på tvers videre, Steffen Hagen. Etter Årsjø, og kommer Acosta med tå. De har jo ikke klart å svidebinde Ocean, men de har hatt god kontroll på den kvaliske spissen til Odd. Demidov og Acosta, en av duellene vi var spente på før kampen. Så god hjelp da av Sivert Helte.
til Nilsen også, som nevnt. Nordkøl i farta. Kladrer den til Seknini. Nori var i veien. Fortviler Bergensen da. Vet at det ikke haste skulle vært rødt. Olsen får den. Første gang, andre gang. Og så da Jonas Samuelsen. Åh, herlig redning av Lesiewski. Ja, Odds beste. Åh, Jonas Samuelsen der. Men Pjotr stod i veien. Dette Odd har prøvd på hele kampen. Det har forsvart opp til Olsen å ha inn masse spillere inn i rommet bak duellen her. Får de det til? Det takk. Vi ser Bråten da mot Grøgaard. Han stikker inn. Et tå fra kaptein Hagen. Da huset Klepp. Kristiansen. Ah, nok en gang er Odd kaptein der og rydder opp. Et par herlige angrep akkurat nå, etter hvert av lagene. Det er Vils som skal ut, og bytte XNS Otra. Steffen Lies Skålevik inn. Orlov som kom inn da i kampen i Drammen ble jo syk her, og er ikke på benken. Da ser vi da Odds sjanse. Ja, og her ser vi det et veldig godt løp av Jonas Samuelsen. Han har troa på at Olsen vinner den duellen, og så er det Lesiewski som akkurat dette er ekstremt god. En mot en er han en veldig frykta keeper å møte i disse situasjonene. Men der så vi det. Altså, de har klart å kneble Olsen i de fleste tilfellene. Der var han først på hodet ved to anledninger, og så kom den største sjansen til Odd i kampen. Ja, dette er jo styrken til både Samuelsen og Nordkveld som vinner løpet, at de er ekstremt flinke til å komme inn bak disse duellene som Olsen vinner, og der resulterer det nesten i en gol. Så blir det tippeliga-debut da for Steffen Lie Skålevik. I det vi ser Odds gode mulighet igjen. Lesiewski. Ja, borti hånda til Bentley. Det var ikke Wilson som gikk ut av, det var Bråten. Og da gjør Wilson sånn som han gjorde i Drammen sist. Det går ut på kanten, der spilte Bråten, tar benken. Han spilte mye kant også i Hobro, da han hadde suksess i den danske Superligaen. Så får vi se da om Steffen Lie Skålevik klarer å gjøre noe vei i vellinga på et nivå opp. Henter det altså fra Ness Otra til Brann forrige sesong. Huseklepp. Selberg er der, og Barmen får aldri klepp på dette. Det gjør vel ikke Jonas Samuelsen heller. Oss. Det er mye rart. Oldrup Jensen skal liksom bare stikke den til kollega Jone. Og så blir det en feilpasning. Og Barmen får en mulighet. Det å slå de innleggene mot Sandberg og Hagen, det er som alltid vanskelig. De er flinke til å rydde opp, og så er det Barmen da, som med sin dårligste fot ikke får noe trøkk på det skuddet. Det er forært da, mulighet nummer to, uten å ta den. Det er ballen igjen.
Kristoffer Barmen. Jørgen Halvorsen, hoppløter gjør seg klar. Hopp, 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 hopp. Her har vi Skålevik. Ingen inne i feltet. Før nå. Ballen ut til Barmen. Jone Samuelsen der. Og skjær den rett før Barmen skulle fyre. Bente treffer aldri sekten inn i. Nore gjør nok en god kamp. En årsak til at tidligere Vålerenga-spilleren fikk 30 av 30 kamper for Brann forrige sesong. Har vært strålende jobben mot Sekninen i hele denne kampen. Et lite kleptak i sted da fikk både Nordkveld og Sekninen på seg. Inn i det siste kvarteret av ordinær tid. Vakkert har det ikke vært på Brann stadion, men det har vært et herlig trøkk i kampen. Utover den andre gangen så har Odd spilt atskillig mer enn det de gjorde i hele første gang. Tatt litt større sjanser og litt mer risiko på Brann for all del. Men vi kan jo ikke si at de har skapt sånn et enormt trøkk mot Brann-målet enda. Vi fikk da denne muligheten ved Jone Samuelsen. Så er det matchvinneren fra Rosenborg-kampen som går ut. Fredrik Nordkvelde. Noen gode kamper for Brann da. I 2012 og 2013. Så ble han Odd-spiller. I sin fjerde sesong som det, men bytter nå da med Ole Jørgen Halvorsen. Og en så fysisk kamp som dette har blitt, så bør dette være en perfekt kamp for Ole Jørgen Halvorsen, som faktisk har andre plass fra junior NM i bryting, Harald. Ja, se da om han havner i parter, eller om det er han som kan få noen i matta. Fikk sine minutter også i serieåpningen hjemme, Halvorsen. Ellers er det jo Bentley som har bitt seg fast i den posisjonen der Ole Jørgen Halvorsen spilte mye. Nå har jo Bentley begynt å jobbe solid defensivt også. Det har vært viktig for Odd. Her offensivt. Kombinerer med Grøgaard. Får et hjørnespark. Så ut som at Bentley flytter inn som venstre indre løper, altså i den posisjonen Nordkveld spilte i. Så nå er det helt sikkert planer om å få brukt Bentley og Grøgaard til å få slått masse innlegg inn mot Ocean og Ole Jørgen Halvorsen på slutt. U21-landslagsspiller Thomas Grøgaard ut da. Joachim Våge Nilsen hentet fra Haugesund. Inn i det siste kvarteret. Susende taklinger, og her ble det litt for mye. Kommer et gult kort der. Skålevik peker på ballen etter at han har gått kraftig inn mot Espen Ruud her, men det hjelper så fint lite at du treffer ballen først når du etterpå treffer Espen Ruud med såpass mye kraft. Få tippeliga minutter før han fikk se det gule. Selvfølgelig inn fra Espen Ruud. Og så da! Lefsijevski er der igjen og redder Brann. Og Olivier Rosen fortviler. Den er helt sikker på at han så i målet. Akkurat som han så skåringen hjemme mot Rosenborg sist. Strålende slått av Espen Ruud, og det er kampens største sjanse. Lefsijevski
gjør jo en god redning, men samtidig så blir han truffet veldig rett på. Hvis Ocean treffer den ballen litt bedre eller litt dårligere, så går den forbi Lesjevskij, og vi har nesten oddscoring. Han får jo den i fanget, og så må han bare fomle ballen ut til hjørnespark. Hadde jo en tilsvarende heading mot Rosenborgs André Hansen i serieåpningen hjemme. Også en balanser i mål, men som blir reddet mesterlig av keeper. Uten de store sjansene da, i første omgang, Odd. Har hatt et par store nå. Samuelsen, Ocean. Rom til å ta ned og spille videre der også. Nori blir stoppet. Kommer to mot en der. Så det rom ledig for Våge Nilsen. Den ballen havner over og ut. Oi, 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 Olivier Ocean. 15 skåringer forrige sesong. 10 spillemål, 5 straffer. Her var han altså så nær det første denne sesongen. Den sjansen er enorm, og det er såpass bra fart i innlegget også, at det ikke er mye Ocean skal touche den ballen. For at Lisevski er sjanseløs. Man treffer han litt for dårlig. Kristoffer Barmen går ut. Remi Johansen kommer inn, en Tromsø-veteran hentet inn til Bergen før sesongen. Foran debuten sin for ny klubb han også. Et alternativ da som indre løper. Først så løper han 70 meter hjem, så vinner han ballen, og så klarer han faktisk å finne fram nok krefter til at han klarer å komme seg forbi Jonas Samuelsen. Han blir nødt til å legge han i bakken. Liten tvil om det. Så det slutspill da. Sjette kvartfinale i morgen. Storhamar Sparta på Sportskanalen klokka 18.30. Om Storhamar skal gå videre i sluttspillet, og Sparta skal tvinge fram en sjuende avgjørende kamp. Trenger ikke det for min del, men jeg er åpen for alt. Kjelsrud Johansen også gjør seg klar. Kom inn helt på tappen i serieåpningen mot Rosenborg. Det er tredje siste bytter han for Odd. Her er jeg blitt tatt med albuer og alle stygge midler hele kampen. Og så blåser du bare med pirke på Kosta.
Sekhnini ut. Fager må få gitt noen beskjed. Og så det sluttkjørt for Erik Huseklepp. Vi ser da om superveteran Azar Karadas kan gjøre det for Brann. Han har skaffet Brann noen poeng med sine innhopp. Odd legger om til 4-4-2 med Ocean som makker til Henrik Helsrud Johansen. Skjønt at sin rolle da som innbytter Azar Karadas. Det blir ikke noe mindre power på banen med disse byttene. Så er en meget fysisk spiss, så nå er det to gode innleggsføtter på Odd sine kanter med Bentley og Halvorsen, og så er det masse kraft på topp, så nå kommer de til å prøve å mate som innlegg de bare kan. Fikker over det skuddet da fra Remi Hansen. Begge lag har altså gjort sine tre bytter. Da. Henrik Kjelsrup Johansen. Og utlån forrige sesong. Etter tilbake nå. Her i Fredrikstad. Vinner en volleyduell. Vinner ikke den andre ball. Ja, Fredrik Haugen har fortsatt krefter. Huseklepp i sted. Frispark mot Jone Samuelsen nå. Pjotr Lesijevski. Kan fort være med å redde et poeng for Brann i denne kampen. Blitt satt på noen prøver. I likhet med U21-landslagsskipper Sondre Rosbakk. Har gjort jobben sin godt begge to. Skal ha sin del av æren for at det ikke har blitt noen mål i denne kampen. Her Odd kom inn som favoritt. Tippet høyt oppe. Også med i gullkampen. Slo regjerende mester Rosenborg i serieåpningen hjemme. Så spørs det om de skal få pirket inn en på tampen, eller om det skal bli Branns andre uavgjort. Eller om Brann kan overraske her på tampen. Alle muligheter er fortsatt åpne. En av innbytterne da. Jørgen Halvorsen får aldri inn den. Lesijevski får applaus. Var vel ikke det mest strålende han gjort i denne kampen, men han fikk vel for mye av det andre også, som har vært strålende. Det er ikke noen tvil om hvem som er mest fornøyd med et poeng her. Lesijevski har nå brukt fryktelig lang tid i gangen. Han har hatt ballen i sine hender, så et poeng for Lesijevski og Brann her, det
tror jeg nok de skal være fornøyde med. Det har ikke vært Odd som har dominert sånn totalt, men når vi teller opp store sjanser, så har Lisevski mye av æren for at Odd ikke har fått hull med sine to strålende redninger. Først var det Jonas Samuelsen, så var det Ocean. Så Lisevski viser igjen at akkurat som I fjor blir han ekstremt viktig for Brann I år. Ja, og Brann har slitt med å skape store muligheter på hjemmebane. Nilsen hadde første omgangs første. Så var ballen ute av boksen til Odd. Morgan Nilsen tok venstrebekken for Grøgaard. Ut har rett og slett hatt en meget god dag på høyrebekken. Hele Brann Spekfyr har I likhet med Lisevski og Helten Nilsen sørget for at det har vært solid defensivt. Her roper da Odd på en hands. Ja. Og det kan det godt være at det var. Ja. Traffer låna til Mats Wilson. Samuelsson. Det før full tid. Inn fra Halvorsen. Selvfølgelig Sivert Heltene Nilsen. Ja. Han har gjort en glittrende defensiv jobb. Tre minutter å gjøre det på. Opp, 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 opp. Bryter der. Kommer han seg opp igjen da. Skålevik. Ja. Tappte mot overmakten der. Ble rett og slett omringet og fratatt ball. Ugug. En Ruben Kristiansen og bra. Hazar Karadas inn I feltet. Skal det bli noe farlig så må jo ballen komme inn til Karadas og resten I feltet, og det sliter Brann med. Han helikopterflyveren som dro over her, han sa fra alle kompisene sine at ikke fly over Brann stadion. Der kan dere få en ball I propell, for det har vært stille etter den der livsfarlige overflyvningen I sted. Det vi ikke har fått av toppkvalitetsfotball, det har vi fått igjen I susende dueller og trøkk og nerve I kampen. Det et spørsmål om disse to gutta får et poeng hver I den andre runden. Før det blir en liten tippeliga-pause på grunn av landslagsaktivitet. Som du sier, har vel ingen stor fotballkamp, men det har vært en kamp mellom to fysiske lag, to robuste lag. To lag som har jobbet for hverandre, og igjen banen ikke all verdens, men det har også vært strålende jobb defensivt av begge lag. Og se her! Prøver å presse seg gjennom, Wilson! Det blir to mot en der. Hazar Karadas. Ser ikke han taklet det. Så da, prøver å tre det mot Wilson. Der Sondre Rosbakk. Kommer ikke det lange sparket heller. Bare triller ut til kaptein Hagen. Så den lange fra Vågen Nilsen. Den svak. Får en ny mulighet. Vi må være lange nok hvis vi skal ha noe effekt. Han bør. Ja, Kosta der. Icing. Det virker som om lagene har innfunnet seg med at
Her kommer vi ikke lenger. Det blir 0-0. Ingen pen 0-0 kamp, men heftige dueller og god nerve. Så det ble en trivelig fotballkveld i Bergen allikevel. Og to lag som på slutten ikke er villige til å risikere all verdens, fordi at begge lag har nå fått en fin start på deres sesong. Brann har vært nervøse, Brann har vært usikre å gå inn mot denne sesongen. Nå har de fått med seg to solide resultater, mens Odd her i dag var nærmest seier. Men også de må sies å kunne være fornøyd med 4 poeng etter 2 matcher. En god start for Odd. Ja, begge lagene er ubeseiret. Demedov og Brann, 2 uavgjorte. Odd seier hjemme, uavgjort borte. Det kan jo bli medaljer av sånt hvis det fortsetter resten av sesongen. Men keeperne var vel litt av årsaken til at det ble 0-0 her, jo. Ja, de slipper jo ikke inn mål. Clean sheet for Brann in your first home game in the return to Tippeliga. Piotr Lesiewski, was a tough match. What's your thoughts on the game? Yeah, it was tough the game, but we would like to show all the people that we are in. We in Tippeliga, so... You're a tough bird. Yeah, exactly, but the people, all the teams need to know they're not gonna be easy here. We're gonna be 110% and we're gonna eat, bite, everything, just get some points. Because last year we have been at the colleague and we know how it stays and we're not gonna come back there, I promise everyone. You're never going down again? Never say never, but we're gonna do all great jobs and I can promise the supporters that we're gonna give 110%. Is it this fighting spirit that will make it tough for other clubs to meet Brann this season? Yes, exactly. In Tippeliga, a lot of teams is equal, so the heart is the most important. So we want to show all the people that the heart is red, like our T-shirt. So we want to win every game, at least at home, because this is our pitch, our home. We are so proud that we can play in Bergen. So we're gonna do this. It was a game full of set pieces and battle inside this 16-yard area. How was it for you as a goalkeeper to fight? Of course, it was difficult. Of course, it was difficult because it was a lot of crosses and the pitch wasn't perfect. I know that our people tried to make a pitch ready on the game, so we can say thanks for them. The pitch at least looks like this. We know the Bergen's a lot of rain. So we can say thanks for them. And of course, this was a typical game for 0-0. Who scored the first goal gonna win the game. So 1 point against Odd is good. And now 2 points after 2 games, it's an okay start for Brann? Yeah, if I remember the last 2014, this is a great start. And two tough teams you've played as well. Two hard opponents, so it's okay. Of course, every team wants to win, but we can say that it's okay. Thank you so much, Piotr Lesiewski, som på en måte blir jo en viktig mann og en profil her i denne matchen. For han står frem og snakker jo om at Brann må fremstå med hjerte, og det var vel det vi så? Ja, det er akkurat det vi så, og han illustrerer det ganske godt med at det er den viljen, det å vinne dueller. Folk er fornøyde her. De ser en ny utgave av et Brannlag som i alle fall kommer til å kjempe, og det er kanskje det viktigste i årets tippeliga. For vi vet, det er mye kamper. Med dueller, med dødballer. Det er litt av norsk fotballskjerm. Men Brann viser vel her at de har noe i denne tippeligaen å gjøre. 0-0 mot Odd hjemme. 2-2 mot Strømsgodset i den første kampen. Det er to gode lag de møter, og de tar poeng i begge matchene. Ja, og det som slår meg, hvis vi tar de to 90-minutterne her, det er moral. Og at de står mye mer samlet enn det de gjorde blant annet i nedrykkssesongen. Så jeg synes utgaven av årets Brannlag er bra. Piotr Lesiewski sier også at dette skal bli et tøft sted å komme. Har du fått inntrykk av det etter å ha sett de første 90 minuttene på Brann stadion denne sesongen? Ja, veldig. Og det er jo litt sånn at ingen har snakket om finspill, at man skal spille ut i dag. Var det krigen som var den viktigste? Den synes jeg Brann sto opp og klarte på en utmerket måte
å forsvare seg med, så får heller finspillet komme etter hvert, for det er jo ikke sånne her type fotballkamper vi synes er kanskje det gøyeste å se på, en 0-0-kamp med bare dueller og dødballer. Vi kan jo kikke litt på det som skjedde i andre omgangen her. Vi har jo snakket om disse tøffe duellene som har vært, og det var gjennomgående i 90 minutter, og da kommer ofte sjansene på dødball. Den er nære, Espen Ruud. Ja, det er herlig, og vi vet alle hvordan fot Espen Ruud har. Han får et vanvittig bra treff. Ballen ligger helt stille i lufta. Så det er et strålende frispark, og hadde nesten fortjent en bedre skjebne. Så vi snakket om det. Dødballen kom til å bli viktig, og det var sånn sjansene ble skapt. Og der hadde Lesevski vært sjanseløs, hadde den gått innenfor. Den hadde han ikke tatt. Garantert. Garantert. Men det kom også noen sjanser i åpent spill etter hvert også. Det, mot slutten så løsnet jo litt opp. Ja, det åpnet seg litt mer opp, og litt sånn tilfeldig. Her ser vi at Barmes har lagt inn, og Tell Husteklepp som regelrett bommer på banen, men en fin mulighet her ser vi. Det var ikke så mange innlegg vi fikk sett i kampen i dag. Her var ett av de få. Men så du sier, Jon, kampen åpnet seg bittelitt mer opp siste kvarteret uten at det ble de veldig, veldig store sjansene da. Det åpnet seg litt opp for oss her nede på banen også, for nå er Jesper Mathisen kommet ned. Du satt ved siden av Harald og så på dette. Det var ikke mange sjansene som kom i denne krigen av en fotballkamp. Nei, det var en dårlig bane, og så var det to lag som er veldig robuste defensivt. De er fysiske, og vi ser igjen et brandlag som først og fremst er et lag i år. Det er noe solid over det. De fighter for hverandre, og det blir ikke lett å komme her til Brandstadion og Soli. Og så har de en av ligans aller, aller beste keeper. Som her får vise fram. Piotr Lesievski er sist på den. En av mange, mange dødballer som kom i denne matchen. Og Lars Arne Nilsen, du ble 0-0 mot Odd. Er du happy med det? Ja, vi må være det. Det er et godt lag, og vi visste at det kom til å bli en tøff kamp. Og det ble mye frispark og mye dødball, og vi sto imot det, og det er jeg fornøyd med. Med litt tur og flaks så kunne vi faktisk tatt alle også, så vi får være fornøyd. Hvorfor blir det en slik krig? Nei, det er de første seriekampene. Det er gras, og det er ikke så lett å spille, og vi blir slitne. Så det blir en krig, og det visste de, og det visste vi. Så det ble uavgjort, og det var fortjent greit. Men ekspertene her, de skryter av måten laget ditt tar krigen på, at dere står frem som et lag. Deler du det synet? Ja, vi er jo nyopprykket. Det er en test for oss å spille skikkelig mannfolkfotball, og det i dag fikk vi virkelig teste oss mot noe med det tøffeste vi kan møte i forhold til duellspill. Og den som gikk foran i krigen var Sivert, som jeg da synes var strålende i sin rolle foran forsvaret. Det er tydelig at dere visste hva Odd kom til å prøve på med tanke på Ocean. Masse lange oppspill på han, masse bevegelser rundt han, men den fighten han tok med Oliver Ocean, den var forbildelig, og det var jo også en god kamp da. Ja, vi hadde det som en plan at vi skulle legge ankeret på han så at vi fikk falle ned bak fireren der, sånt, og så visste at jeg kom til å slåss i hele dag, så det var, og det ble det, og det ble vel uavgjort den også. Men planen din var å legge guttungen på Ocean? Ja, det var det i de lange utspillene, og så skulle Barmen ta han på dødball, så det lykkes vi jo bra med. Nå har dere møtt to medaljekandidater i de to første kampene, og dere er ubeseiret. Hva tenker du om det? Nei, det er sånn det første seriekampene. Da kan alle slå alle. Da kan de nyopprykket lagene slå favoritterne. Vi må bare fortsette å jobbe livet av oss på hver trening og hver kamp, så kan vi ta poeng nok til å være med. Men føler du at dere har kommet godt i gang med sesongen? Ja, vi er fornøyde med starten, definitivt. Det var at vi kunne fort ha stått med null poeng med de to motstanderne der, så det er vi godt fornøyde med. Tusen takk skal du ha, Lars Arne Nilsen. Her kommer Dag Ellev Fagermo. Hvordan smaker pizzaen? Ja, det er godt. Dessverre, det ser du. Men å komme hit, det er fantastisk å komme hit. Men å spille på en sånn, se hvordan det er der. Med gressene, det er så stor fotball til alt fra dopingrom til det ene og det andre. Det var lisenser og så videre på den. Som er det viktigste, det er ingen krav til landet. Så det er en skam å komme 1000 mennesker eller hva det er, og så få en sånn matte. Det blir ikke fotball. Vi kriger og brander like godt å krige de, så jeg synes at det er veldig uheldig for utviklingen av fotballen, at vi må stille på sånne baner som det er. Vi opplevde jo veldig dårlig matte i Trondheim i år, og du så sikkert denne matchen. Er det en for tidlig seriestart i Norge? Nei, det vil jeg ikke si, fordi jeg forstår argumentene for den seriestarten vi har. Men det må jo være, vi bor i Norge, og da må det være langt tøffere krav til hva som blir gjort. Ullevål er ikke så dårlig. Kunstgress er absolutt et alternativ. Alle vokser opp med kunstgress i dag, og de nye kunstgressbanene som vi har i Skien, de er så at de er bedre enn det beste gressbanene.
Så dette her er for dårlig, og jeg synes det må komme tøffere krav hvis, på den fronten også, hvis det skal bli bedre norsk fotball. Føler du at deres lag kanskje blir hardere straffet i om at dere spiller jo fotball? Selvfølgelig blir vi det. Det er fulgting å si det, men jeg er ikke fulgt. Jeg er fornøyd med det, altså, bare for å si det i dag. Vi har skjedd til null mål mot Rosenborg og Brann, men det er klart det. Høyt press, gjenvinning, spille fri, stor tempo, kommet inn, det er ikke sjans til å gjøre det. Enkelt greit. Snakket vi om før kappen også, at dette vil jo utjevne forskjellen på disse to lagene. Odd er jo normalt sett et bedre lag i nesten samtlige posisjoner. Og da er det klart at en sånn bane med disse forholdene er selvfølgelig en klar svekkelse for dere. Ja, så er det er greit, men jeg skjønner ikke at vi aksepterer år etter år at vi får lov til å underholde på sånne baner. Det er mange som betaler, både sponsorer og TV og publikum, og så skal vi på en måte underholde på det her. Altså det for meg så blir det omtrent som finalen i Idol, så er det de som er i finalen, de er i stemmeskiftet. Altså det er jo ikke, vi er jo for å høre på, se på de beste, på de beste arenaen, ikke sant? Og da må vi levere teppet, altså. Det har vært en debatt her om de skulle legge kunstgress. Hva er ditt innspill? Ja, det tror jeg ikke trenger å svare på nå. Vi må legge som i Skien. Men da taper du kanskje. Det, nei. Men nå har dere ubeseiret etter to kamper. Slår Rosenborg i første, får et poeng her. Hva synes du om starten deres? Jeg er veldig fornøyd med den. Det her er jo ikke noen fotballkamp, men det er krigekamp, og vi greide det mot et veldig tungt brandlag som har bra fysikk og dødballkraft, og jeg er veldig fornøyd med at vi er solide defensivt, selv om Brann har noen sjanser selvfølgelig, så er vi det, og nå har vi en bortekamp mot Viking om 3 uker vel, som også er på gress, men ellers så er vi nok på gode baner resten av sesongen, og da har vi ikke noe skyld på. Du vil ha plass under føttene, du? Ja, jeg vil ha, kan gjerne spille på gress, men det må være ordentlig gressbane, ikke sånn som det her. Her hadde jo til og med Espen Mathisen blitt borte innen en del av henne. På 1,96, det går ikke. Nei, det er ikke langt inn. Så tungt så han det, så hadde han sunket rett ned. Okay, men du, Fredrik Sømberge, når vi først er inne på, nå har vi vært inne på en middels midtstopper, men for å snakke om en virkelig god midtstopper, Fredrik Sømberge ser jo ut som han er tilbake der han var sist i Odd-drakta. Ja, og så vil han veldig gjerne at han heter Fredrik Sem, og ikke Fredrik Sømberge, som alle sier. Men ja, han har fått den vinteren vi visste han trengte. Han har fått den tilliten han trengte. Vi har tatt tak i arbeidsoppgaven. Han kjenner Odd, hvordan han skal spille midtstopper der, både offensivt og defensivt. Og så har jeg fått orden på kroppen hans, og da mener vi at han er en av de beste vi har i Norge. Og bare Sem, ikke sant? Bare Sem? Bare Fredrik Sem, og vi spilte 4-4-2, ikke 4-2-4 som du... Du har hengt opp i den. Veldig bra, men her skal vi høre fra Fredrik Sem. Vadim Demidov var inne her og sier at midtstoppere liker å gå i krigen. Og dette her, det var jo som å være i krigen, Fredrik Semberge. Ja, det var det. Det var vanskelig å spille noe særlig da. Så det ble mye dueller, du gjorde det, og tøft ut på det her, men jeg føler vi løser det greit alle sammen egentlig. Vi er fornøyde med å komme fra med ett poeng. Gjorde dere nok forsøk på å spille, synes du, eller ble det rett og slett vanskelig slik matta var og slik kampen utviklet seg? Nei, det blir vanskelig. Altså, du må konsentrere så sinnssykt mye om ballen og klare å ta de toucha. Så jeg synes vi gjør det en ordentlig kamp. Vi snakket om det før kampen, at her må vi gå i krigen. Jeg synes alle gjør det. Nei, som jeg sa i sted, så er vi fornøyde med ett poeng. Og nå, både da som stopper også, serieåpningen mot Rosenborg, holder nullen, bortekamp Brann, holder nullen, 4 poeng. Er det greit å være fornøyd med det før pausen nå inn mot tredje runde? Ja da, som forsvarer er det alltid fint å holde nullen nå, så det tar vi oss videre. Så vi har fått en ordentlig start og trener godt i pausen nå, og så er vi klare når vi starter opp. Bra da. Sømberge er kommet inn og storspilt, og får jo virkelig brukt fysikken sin i en match som den er. Ja, og Semb, det er det han skal kalle. Ikke Sømberge, nå sa du feil. Semb, fra Semb. Ja, men han er det. Han er som Jesper sier, han har utviklet seg, han har tatt steg. Han er nesten en komplett midtstopper. Han er det. Han har i alle faser, og Odd kjenner han så godt nå, så nei, han kommer til å... Og de var gode i fjor med Steffen Hagen og Lars Christian Eriksen, som også var meget gode, men i Sømberge så har de fått en større rekkevidde. Han har bedre fart, han har enda bedre fysikk, og så utfyller han Steffen Hagen på en veldig, veldig god måte. Det stopperpar som Odd har nå, jeg kan ikke se noen stopperpar i tippeligaen som er bedre enn de i det defensive spillet, for de har vært rock solid i de to første kampene, slipper nesten ikke til sjanser, og det gjorde de heller ikke mot Rosenborg, selv om Rosenborg hadde ball i andre omgang. De var meget solide gjennom den kampen, og også i dag, Mats Wilsom var jo sjanseløs. Men viser ikke Odd her, gutter, at de har mye mer å by på
enn bare det å være et fint spillende lag på plastgress. Altså dette, her har de en side hvor de virkelig kan gå inn og ta fighten med hvem som helst. Ja, og det er litt av poenget. Nå snakker Dag-Erik Fagermo om banen, at det gikk ikke an å spille. Men de står jo opp, og de tar fighten. Altså, de et fint spillende lag, de gode på dødball. Altså, de har mange strenger å spille på, og derfor kommer Odd til å gjøre det veldig, veldig godt I år. Vi får se om det når helt inn da. Det de trenger å få I gang noen spillere, blant annet Seknini, synes jeg har vært skygge av seg selv, om man kan si det, han slo jo gjennom I fjor. Har ikke sett hva han egentlig god for. Jeg tror han kommer etter hvert som banen blir bedre. Skal du si at sånn har jo Fagermo alltid også vært med tanke på de lagene. Han kan spille god fotball, men han har også denne siden som kynisme, lange baller. Han elsker Petr Kovacs, og det var en grunn. Da brukte han Kovacs på samme måte som han brukte Ocean I dag. Så Odd spiller også så direkte, I hvert fall deler av kampene, men I dag måtte de selvfølgelig legge om på grunn av det dekket som Fagermo med rette slakta I sted. Fagermo elsker Kovacs, men det ingen I Bergen som elsker Kovacs. Vi skal ikke rippe opp i det. Det ikke så mange I Bergen som elsker Fagermo heller, tror jeg. Nei, men han virker som han trives her I hvert fall. Vi skal høre fra en annen herremann som var med I krigen I dag. Her Vadim Demidov. Du kommer nesten hinkende som en gammel kall ut I intervjuskoden her, Vadim Demidov. Jeg føler meg nesten ung når jeg ser deg. Hva er det som står på? Det kostet såpass mye å stoppe Olivier Ocean og Odd. Nei, vet du hva? Sånn har det vært helt siden jeg var 16-17, tror jeg.